toppen av i gang i Vilnius. Renner inn i trøbbel der ved Hugo Vettelsen. Han har seg et frispark. Så løfter den til Mamic. Og der det en misforståelse. Da 1-0 for Zalgiris, et faktum. Kerem på bakerste stolpe. Får ekstra fart på hjemmepublikum i Vilnius. Skåringen sin. Det Mamic som slår inn. Så blir det kommunikasjonssvikt mellom Faye Lund og Elsa Amundsen. Og når ingen tar den, så franskmannen, unnskyld, ganeseren, på bakerste. Sikker og dytter den inn til 1-0. Blir skuddforsøk, og det et bra skuddforsøk også. William Faye Lund med på den. Ikke sjansen på Holden. Det blir et hjørnespark. Komiličković som forsøker seg. Hjørnesparket fra Goropsov. Heddes ut. Pellegrino. Glimrende taklet av Pellegrino. Saltnes. Salvesen. Her har Glimt en god omgangsmulighet. Salvesen får den tilbake til Saltnes, som legger inn på bakkersten. Vuka! Som hender nok en annullert goal. Flagget oppe. Pellegrino lurer på hvor. Er det på, allerede på Salvesen i oppbyggingen her. Må være det. Ikke se noe andre. Men det snakk om marginer her tydeligvis. Det skal sjekkes, så det skal sjekkes, det holder på å sjekkes. Sette på har vært sluttprodukt. Han måtte riktig nok vente et minutt lenger enn ønsket før kunne slippe ordentlig jubelen løs. Men her ser vi hodestøtet hans. Saltnes sitt innlegg. Det ikke stort keeperspill, men det spiller ingen som helst rolle. For nå det 1-1 i